Målet med kurset er å gjøre det mulig for deg å dykke til 30 meters dybde innenfor rammen av fritidsdykking, mens det fortsatt er sollys. Dette betyr fra 1 time etter soloppgang til 1 time før solnedgang. Hvis et av kursdykkene gjennomføres når det er mørkt, vil du også få prøve nattdykking.